Ta I suttje nutøyar føringen. Man gonger seg en tur, så ser man folk køyre forbi. En fin kona, ordentlig. Alt tvåst. Hon køyre I en større myrska blavun. VV jeep for en 600.000 løtlanda. Tvåst. Og først du øyne for egna kontakt vi henne, så hun uisakøld, du vet da. Og så kommer en annan her, du vet, det fleste, du sørste Adam hva det livet fyre. Det hessa ver, det hva det kunne få, og det hva det køyre ui, hva det bygg ui, hva det kunne klea seg ui, og nå øysene hvordan sunt det Må ikke via for negv. Og nu måste du färre fitness och ditten datten färre till en rådgivare och få en speciell kur och det helt vårt. Men så tar jag känner till att det är liv här. Jag har ju faktiskt varit här I Islandet. Jag bor I Akerøyri I tror jag 12 år. Att här jaktstranden efter verene. Här tablar fokus. Men så spurningen. Ta luttle løten at du får fri, mellom 11:30 og 11:15. Ta luttle løten at du får fri at hugsa, bare to. Ta alt det I steg, alt strøye, alt det som du skulle gjøre. Ta luttle løten at du først, som toin løta, du skal til sång, du skal opp til morgenarene. Hva køyre ta ut der? Du tar opp livet til sjálvan, han som du verilig erst. Jeg vet at det her. Ta opp livet til, ta du ønsomadler vidt deg sjálvun. Nekkar tjatar ta, eller du pura ønsomadler. Og hva køyrer ut der ta? Det bare gleden over hva du faktisk gjørst du det, og hva avtaler og pengar og møvelige vinningar du kunne få I lære I det, og hvordan du skal gjøre morgen, så du totalt verslig og at det her livet for henne heim. Og det ikke rett. Det skralltømt. Så vil jeg faktisk si at det er en god mamma. Og det må det ikke være. Det må det ikke være. Jeg husker om det at du lever, at du husker om det idra. Du vet. Idra tingene. Det som køyre ut, det skal være leie. Det som kladder ut, det skal være godt. Min kroppur skal være leie. Min pulsur, mitt blodtrust, og ditten og datten. Det nekka innanfor det til salen og tøyn ande. Og hvordan kan det lysa til fyrir der? En parster av salen tøyn syka, til hva du huksar til. Men sjálv tar du ikke huksar til du bare slappar av hva bildjist ut der. Hva køyrer ut der. Eller hva drøyver til I løyvenen. Det andalit. Det det som innanfor det. Det basis. Det hodnastøynen utunnare vero. Hvor hodnastøynen utunnare vero? Hodnastøynen utunnare vero hever være, og skal være Herren Jesus Kristus. Og jeg skal ikke være opptidgen av til idra. Det sekundært mån til det innara. Det innara menneska og det åttara menneska tåsar Bibelen om. Og Bibelen tåsar om og 17. Thessalonikerbrev 5, 23. Og sjálvaste god friarens, halde tikkun heilvegis, og bygge god at heilu tikkar ande og sal og likam, vere varvått avlastande til komu vår Herre Jesus Kristus. Ande
Till innanfra. Ande, sal og likam. Likam er det åttasta. Det innaste ut her er til en ande. Det åttasta er likam. Her i middelen er en 3 faktorer som er salen. Du hører ofta når de sier likamsal og ande. Likamsal og ande, de ber utanfra og arbeider seg innetter. De vet ikke hva ande er. Bibelen tåsar om anda, sal og likam. Hon hever rævfylgjena ratta. Hebreerbrevet 4:12. Ty Guds år er livande og måttmykje, og kvassar enn ekka tvoeggja svør, gætande enn ta til skiljingina sundur, av sal og anda, og av lionon og merge, og er en grøynari av hugsanon og ravon hjartans. Guds år smujur, det er en grøynari, det skilur sundur, det er tvoeggja svør, skilur sundur, anda og sal. Så de kunne skilja sundur, det er ikke alt ått. Det trudger separater faktorer ut her, til likam, til sal og til ande, men det er nærstast. Jeg vil ikke si at det er iverlappast, men det er avvirka på et annet. Og så vil jeg lese her i 17. Tess 5:23 at God vil at okkara likam skal østene varvøydast i høylen lujt og avlastand inntil koma vår Herre Jesus Kristus. Men det er fyrst anden og salen og likam. Og så er det løyve kan fære illa vi okkur, vi kunne være sart og få skea og komme illa fyr, øysen likamlige og salarlige og alt det her. Og vi kunne øysen være skatt og sart og hava ilt vi fyrirgjev og alt det her til det som er. Det er at vi ikke må bli borsk, sånn at han merker okkur fyrir lustui. At Herren slipper fram at løys okkur ur slukum fjötrum. Men det som jeg vil vise at det er at vi må ha fokus og at det er innere. Så du, ta i to over i jøkken tunn det. Du har et hus, du har okta køyre i, og du har et arbeidsplass, du gjørst alt det. Og det er vi nødt til, du verden, heimer nesåsner. Jeg vet nødt til å arbeide, annars får vi ikke et og alt det der, annars er byggvui. Men ditt fokus må ikke være bare på det at det som du køyrer skal være flottere enn til øren, det skal være flott, og huset skal være flott, og klægen og alt, du vet. Så er kjetan til å telle opp og ned, vil jeg si. Så er kjetan til å telle opp og ned, du slett kjørtan. Og så er det akkurat på høtte. Hvor er det akkurat på høtte ikke der? Du måtte innsutja det, og rett oppe på det. Det var andan fyrst, og salena, og så likame. Det er idra. Ta i god til Jimmy Moses sjøvnena og alt det her oppi av fjallene, du vet hvordan tabernaklet skulle gjerast, og han tog seg vi tar som skulle bytja det. Besaliel og Aholiab og Erar som skulle bytja det. Ta i der så du gjørst alt, ta i der så skulle du sette alt opp, så sett du der, god sier det, og i Mosebok 4, at han skulle sette sattmannløsene fyrst. Og hon var inne til aller høyligste, hon sverre til hjertet. Og så utetter, du vet, og så gjør alt rundt om det, og så utetter. Ljøsastekkan sunnsbreia borene, og så utetter forgæren. Forgæren sverre til jæriska, til likamlige. Det høylige sverre til salene, og det aller høyligste sverre til hjertet og andan ut her. God hever mest oppmerksame og mest trea av okkara andalige støvo. Andalige og svalar. Og ja. Jo, god hever òsne omsorgan fyrir tog vi får et et, og til okra byggvo og alt det. Og god vil signa okkur og alt det. Alt det. Men okkara god må ikke bliva mammon, til det som jeg vil si der. Nei, god vil at hun god. Og han den løtan tog eier fra halken 11 til kvartiv 11, og han først sang. Du setter nyer vi en kaffekopp i et eller du blander der saft til okkur, du setter det. Lett det så være så at du åpnet under hentur,
og snakkar vi Jesus, og hans nærværa kjemur, og omsluttade, og du sitter bare ved en sælens møyle. Du varst, han hodnastøyneren uten i hjert. Han grunnvøtleren som du bygger alt av. Og at du lever fire Guds rydje, ikke for hva du kan skava deg sammen her jeg gjør. Nei, ditt hjärta brenner fire Guds rydje, hvem det, hva du kan virka for det. Du kjenner tunna tjeneste og kall, nu du gjørst tutt og det, hva det så a bia, eller vittna, eller alle opp tunne bøten som Gud gav der, til å være Guds tjenere, til en tjeneste, så han for mamma, og pappan, og han kommer hjem fra arbeidet. Heimagangade mamma, altså. Det tar rødt mamma der. Det tar rødt konen der. Og fai skjønna sluika, så vil jeg bare ånka heva, altså. Det stinka. Matteus 6:24. Ingen mævur kan tjena tvoim mørstarum. Til at her, tvoim mørstarum. Til at annarkort vil han heta tan øyna og halda seg, og elska hin. Eller annars vil han halda seg træt i øyna og vanvira hin. Så kommer mørstarne fram hver der og til kunne ikke tjena gode og mammon. Og mammon, hva det? Det en penga godur. Og det at du en successful businessman, og du vel, og at det, og fyrir du kan køyre, og hun ikke under, det ikke reithøla av bottlinjene, men det svart, og det køyre nok så vel. Det alt finnast ordan. Men det må ikke bliva til fokus, som fyller og eter det opp, og fyller ditt hjärta, og det er det som du lever fyrir. Det er avgant det som jeg lever fyrir. Ikke talanger om. Ikke talanger om. Min god Jehova god. Jehova vi har i endanen. Ikke sånn her, vi angår har i endanen som Jehova vittnet oss om. Nei, Jehova god, hvor han? Han god fægir, god sonur, god halvjante. Han Herren. Herren god. Herren god ikke bare fægiren. Herren god røysen Jesus Kristus og halvjanten. Herren god hin øyne, trøyøynte god. Og himne. Og han bor ikke mer. Hoksa der til, oi mer, som Guds baden. Og ut her som Guds baden. Men jeg tykker at løndardømmeren og gjesten her, han ber her at høylo tykkar ande, sval og lika med å være varvått og lastande til, du var skal lasta, til ikke kunne lasta, til ikke kunne fordømast rattvåseliga. Hvordan gjørst du det? Til vi at halda fokus ratt og ræfylsina ratta at du lever fyrir god, han tun god. Ikke bare av navnet til, men av gavnet til. Veruliga. Ikke bare sånn det at du begynner av et møte eller et eller annet sånt, eller du sånn eldste her, du gjerst her, men det ikke det du lever for det. Det det som du oppvaksen i. Og jeg tar med Jesus 15 år. Jeg ikke fattelig fra, men nå det bare heimeren vid turbokraft, og Jesus, han hever du reivalemannen. Han hever du reivalemannen! Det var en troboer ute av Tofton, han virka i Sore og Sandøytene. Jeg har fortalt det at han var omstående, det var så kom sammen, han var vi her på en sammankomst, lett å kunne si det. Og så at det var, skulle jo ikke andakt være, men han slå nevan i båret, hva han så gjør det, røst seg opp og sier, jeg for hevna stått år og en bøn og en ferdig hus. Og her sitter onkra pinsa og babsa koner under. Nei, det var babsa. Særlig øyn, babsa koner, han satt her. Og hun i tåsa, som var et versligt, altså skite folk, sjåflott og ljøtt og ditt og datten. Men da han røst seg og henne andakt, så ble hun så, og for å gråte og så taren, og så ble så rørt og alt det der. Og da han var liv, og hva skal han sier? Det godt å ha Jesus revalemannen. Det godt man hever Jesus i reivalemannen. Og hatt akkurat det. Hatt akkurat støvan kjøyla negvun. At det hever Jesus i reivalemannen. Han skal ikke være reivalemannen.
Han skal være i hjertan hon. Og i hjertan hon. Halleluja. Ja. Halleluja. Det stendig skriver at vi skulle halka Herren god og hjertan okkara. Peter skriver det alltid. Jeg leste av kvalitet, men jeg minns ikke hva det stendur. Og halka Herren god og hjertan tykkara. Til det som vi bia halka vere navntut, helgist fitt navn. Og av norrønnen og gotiskon og anglosaksiskon. Og tar anglosaksiskon og gotiskon bibelen stender gehalgad, eller gehalgod. Det er ikke halga. Halgast, helgist fitt navn, sier islendingar. Halga vere navntut, sier føreska bibelen, som føreska King James. Hinn bare skvatt bibelen sier høylagt vere vi et navntut. Det er ikke høylagt bløyve, det er høylagt. Det er vi som skulle halda det høylagt, og det er at halga det, og jeg kan løyve. Ikke gjøre det mer høylagt, men at livet det ut og heva det så høylagt og jeg vi som ber han, vi er kattla vi hans navn, vi er kattla kristin. Hans navn er okkur, vi som er kristin. Halga vere navntut vi er i. Det er ikke bløyve, men vere nu. Halga vere navntut. Halleluja. Og så er det 8-3, når jeg er til arbeids egentlig, det ble akkurat som en løte, som du varst, ikke være gjerda for en tur, så også nei, jeg får lykke hjemme og gjøre et litt innslag. Igen. Kolossebrevet 3:2. Sete tykkar alsk, og ting fri åman, ikke at ting av gjørende. Sete tykkar alsk, vi kvar en elskar du, vi hjertan. Set tun hjertans alsk av ting fri åman. Åman fyrir der, bort bjøv der. Ikke ångstan lengt ut rundene, du var ikke kvær, nå er det bort bjøv der. Himmelen er oppgiver okkon. Vi er under, og under okkon er helvete. Ikke at ting av gjørende, du er tidligere deier. Deier? Vi skulle råkne okkon deier. Tidligere deier, og tykkara loiv er fjalt. Vi Kristi og i gode. Vi er døyt lansere inn i deia. Og fyrir at lukka som han blir røster opp at vi kraft og vi dårdfærsen, så skulle vi ta òsne røse opp til et nytt liv. Så det byrjar her, men det er evig frukt. Vi får evigt liv vi som fylgja Jesus. Og det evige liv er at kjenne god, og han som du har sendt, Jesus Krist, sier Jesus og Johannes. Det evige liv er at kjenne god. Jesus er veverens handløysen løyve, anden kommer et feir og notan vi hånden. Heile ande møter okkon, han åpenberer okkon Jesus, og vi suttje hans av fullkjørda versk, vi kommer under hans av blau, og vi kommer i samfunnet ved feiren. Da har vi langt møtt ötlen trimon, til trutje personer, men ein god. Vi møter ikke ein god, og kommer i hørslev en annan god, og kommer til en trian god. Det er ein god. Han er en patje av trimon. Lukas som to er en patje av trimon. Øyndun, ande, sval og likam. God er en patje av trimon, personen. Fægeren, soneren og halvtje anden. Øyn god. Øyn god, halleluja. Liv for i han, halga han som har i hjertatøynen. Læt god være tøyn god, ikke mammon. Ikke mammon. Ein gaur mate til at halda at det her rætt, til er at djeva god til hansara. Det er at djeva rujtjelig til Guds rujtje. Så løst at du føler at det kostar der. Men så blir det bare mindre. Nu har Gud sikna meg sin tur her. Og jeg kunde du var ferdig kjøpt datt. Nei. Jeg djeva god til hansara. Og tatt ikke honom myrelige fyrir alt som han djevur og ditten datten, og blei vi a djeva til Guds rujtje. Og det skal være mot hjertans fokus, hver nøy det, hver stund.
Og ta jeg så setter meg klokkan halvan 11 til kvart over 11 til her aløy, og i støvlen, og så setter jeg meg bare prøysånden, eller leser en gav bok, eller et eller annet, og så han så nærvere her. Det er døyra barst. Det er døyra barst. Jesus sikten det, og lat han være tøyn altskur, tøyn god, tøyn herre, og Jesu navne. Amen.